Kjøgge kongen. Ok, Markus prøver ny PR i dag. 30 ganger... 150! 150! Let's go! Markus for gigantisk. Han så svær at han holder seg litt i bakgrunnen. Men ja, Vegard trener full overlopp. Selvfølgelig. Gutta kjører litt rygg, litt armer. Hva heter det øvelsen her da? Den heter oppvarming rotasjonsmuskelen. Muscle up to failure standard, så har følt meg på TikTok, så har du kanskje sett det da. Ja, det der borte. Adel, din tur. Nei, du bro, muscle up Chad. Top 10! Fuck, altså jeg gult her for lenge nå. Ikke du leder ikke da? Nei, det er seriøst. 1, 2, 2! Var det nesten da? Let's go! Var det nesten? Så har vi the big man da. The big man himself. Du flakser vel opp her? Nei, jeg er ikke. The big man da. Takk skal du ha. That's my dude! Ja, ok. Åh! Altså, det gikk greit, eller? Nei, jeg blir litt... Med skulderen, liksom. Det så ikke bra ut. Så ikke bra ut? Nei, ja, det gikk greit. Skrekken. Shit! 7-2, vet du. Coming up, Marcus Holder! Men da, ser jeg ikke noe moment. Nei, hæ? Hey, Marcus. Du klarer det lett hvis du tar litt fart. Jeg klarer ikke fra dead stop jeg, liksom. Er det ikke bare å... Du burde sett den YouTube-videoen vår. Så der, ja. Jeg skal dra hjem og se på den. How to muscle up, er det det? Ja, muscle up 101. Ok, ferdig. Så du har ikke sett den allerede, altså? Oi, oi, oi! Se ringene kommer, da. Min damer herrer. Åh, jeg skjelder jo som en jævla kylling. Klutsja en liten biceps teres, ass. Se der. Det er biceps teres, jeg er helt sikker. Good night.
absolutt. Hva hadde du det absolutt? Ja, men da, altså, gi han litt sånn motivasjon. Så brevet de. The only bad workout is the one thing. No brain, no game. Train smart, not hard, nei. Watch out, Arnold. I'm coming for you. Ja, det dritil. Det dritil. RoboCop. Not funk. RoboBitch. I want you to give it up for RoboBitch. Det chillet, det. Det jo et ua-tekno. Fy faen.